Hallo, Luken, og hjertelig velkommen til en ny video med mobilspill. Jeg skal nå prøve et nytt mobilspill som jeg aldri har prøvd før, og som er nylig lansert. Det heter F1 Manager, som er teknisk sett et Formel 1 mobilspill. Og i det spillet så kan du styre ditt eget Formel 1 team. Så det synes jeg er veldig bra. Ok. Da tror jeg at vi bare setter på og trykker på start. Can you build the best Formula 1 team and take on the world? Start. Skal vi se. Ja vel. Follow me, wait for the new car design for arrival. Jeg kan designe mitt eget team. Dette ser veldig kult ut, men kunne han tenkt mer ting med det super sær. Den der er fin. Og så tenkte jeg ha den i primære farge. Det vil jeg se. Nei, skal vi se. Jeg kan prøve å få den så like farge som mulig på når det gjelder det. Når det gjelder logoen min. Sånn, og så ta den der. Det skal være rød. Ja, den ser helt perfekt ut. Da er den klar. Ok, let's go for a ride, so I can show you how to race. Ok, begynnelsen. Italia i Monza. Banen i Italia. Her har vi, ja, forskjellige testfører. Here are your two drivers. You need to manage them so they go around the circuit. Ja vel. The race will happen automatically. Just wait for the next big call. Ok. Jeg styrer ikke de bilene. Jeg skal styre de. Ok, der er det i gang. Se, så bare drar vi fra det resten av, ok. Ja, det er bare en liten tutorial på hvordan jeg får styrer jeg. Those displays provide data about your cars. Use them to monitor fuel and tire wear. Ah ja, try to focus on your second driver. Ok. Nå kan jeg se hvor mye bensinbruk de har, og hvor mye de bruker de dekkene. Og så på toppen der, så skal jeg se at det er sol, og så, ja, viser væroversikten. You can also manage each driver's speed individually using these buttons. Driving faster will increase wear on the tires and, more importantly, use more fuel. You can refuel during races. Keep an eye on the fuel meter. Now let's see if we can overtake his teammate. Tell him to put his foot down. Sånn. Nå ber jeg mamma å kjøre litt fortere. Ja, kom igjen da. Kjør forbi. Og ikke catche hverandre da. Kom igjen. Forbi. Catche det igjen altså. You can rotate the camera around by selecting your driver by swiping left and right. Ja, nå kan jeg si det nå. Ok, da kan du slappe av litt her. Pinch the screen to zoom in and out. Ja. Ja. Last but not least, switch to a fuel range control view at any time by tapping the screen. Åja, jeg kan se det her. Ja, skjønner. Det er akkurat som Motorsport Manager. Men her kan man ha et styret eget problemteam. Watch out, this driver's tires are almost completely worn out. These tires aren't so fast. You might want to pit stop to get them changed. Trykk på pit stop. Some of the tires provide more grip, but harder tires last longer. You're only one lap away from the finish line. Better continue with your fastest compound. Your driver will now head to the pit. Don't forget that each stop costs precious seconds. Ja, jeg vet det. Skal vi se. Da får vi se han kjører inn i depoet der.
Skal vi se. Jeg får bare følge med ho andre. 6 sekunder. Det er ikke så verst, det. Ja, du klarer å fullføre med de dekkene, altså. Det er bra. Ja. Den er jo verst. Oi, ja. Der er han, ja. Sånn, da får jeg bare få tilbake der igjen. Der ser jeg inn i mål. Der ser jeg på han, da. Han ligger nå på 8. Så han kommer inn i mål som nummer 8. Ja. Nummer 7, ja. Wow, det er bra. Ja, den er ikke så verst. Winner! Oi, hva er dette her for noe? Er det en slags... hva er det helt igjen? Create info! Skal se, trykker her. Trykker videre. Open now. Ja, det er som lootboxes, ja. 20.000 mynter, kreditter, 50 i sånne sedler, Alexander Albon, oi, hva er det her for noe, er det en slags collectibles eller noe, eller er det ordentlig føre, og Landstroll, oi, wow, two new drivers just joined your team, you're starting to get a name for yourself, let's assign them to the cars, okay. Ja, her kan jeg faktisk velge. Her kan jeg faktisk velge hvilke fører som skal være med, egentlig. Nå har jeg bare to tilgjengelige, nemlig Lance Stroll og Alexander Albon. Sånn. Og så har vi Albon. Der. You're now ready to be on your own two feet. Feel free to explore the premises. Ja, skal vi se. Free crate. Ja, race crate. Den har vært 100 poeng. Skal vi se. Er det flere? Har den soppa? Neida, det er ikke det. Ok, jeg trykker på race. Her er det duels. Her er det Grand Prix events som jeg ikke får låst opp enda. Ok, vi prøver oss på duels. You need 10 flags to unlock this and go up the ladder. Let's go win some races. Åja, dette er begynnelsen på forskjellige ting her. Her er det første serie. Ja. The beginning. Det ser veldig kul ut. Det koster rundt 1000 kreditter, så vi får bare kjøre på. Og jeg skal møte tilfeldig spiller. Guest 4-3-4-4-9-5. Duels always pit you against a rival. You have to score more than them to win the rewards. Rewards. Jaha. Ok, nå skal vi kjøre tilbake til Monza i Italia. We run a quick qualifying based on your team stats to determine your position on the starting grid. Ja. Ok, det er en rask kvalifiseringsperiode. Ja, ser det som det teamet jeg skal møte, ja. Ok, nå kan jeg legge ut forskjellige boosts. Skal se om det skal kjøres i 800. Så skal jeg prøve å velge hvilken fører jeg skal starte, men... ja. Jeg tror jeg får la disse to starte med softdeck først. Boost. Åh, jeg har en sånn boost, ja. Det har jeg ikke tilgjengelig akkurat nå. Alright. Her er vi. Da er vi i gang. Og jeg skal følge med på de valene. Ja. Skal vi se. De har Antonio Giovinazzi og Danny Kvyat. Nei. Jo. Skal vi se. Ok, se som Stroll er på 12. og 13. Ja. Det er jo bra. De er faktisk langt bak. Vi får bare følge med da på... på mine, og så får jeg følge med på, skal vi se. Og ja, de er faktisk veldig langt bak, så jeg trenger ikke å følge med på de, da. Ja.
Mens jeg kjører, mens de kjører, så synes jeg bare at løpet er, altså det spillet her, det ser helt, helt fantastisk ut. Det er faktisk Motorsport Manager i Formel 1-stil. Det synes jeg er helt fantastisk. Altså, jeg kan styre mitt eget team, og ja, helt utrolig. At de Formel 1-førerne som kjører i dag er tilgjengelige i det spillet. For meg da, jeg har Lance Stroll, som i dag kjører for Racing Point. Og så har vi debutanten Alexander Albon. Ok, her må du utføre seg pitstop. Ja, åh. Det er det, jeg har ikke fulgt med, ja. Ok. I got a quite a fuel spare. Can I drive faster? Ja, kjør på. Her må de kjøre veldig sakte, for nå følte jeg ikke med på pitstops-greiene. Og jeg kan ikke sende inn begge to samtidig, det blir bare full kaos. Jeg må sende inn Stroll først, og så Albon etterpå. Skal vi se. Jeg bare har oversikt her på de følgerne her. Ja. Ok, der er Stroll inne. Så får jeg bare sende Albon inn, og så bytte til Harik. Ser ut som det bare er soft, hard og full vett som er tilgjengelige. Ok, ser ut som Albon Stroll er ferdig. Ok, da. Hvem er det som leder nå egentlig? Det er ja, begge Mercedesene som alltid. Altså, ok, de banene er faktisk langt bak. Nå skal... Oi, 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 hva er det som skjer her da? Oi, ok, her går Albon inn. Så da får jeg følge med på Lance Stroll, som kommer litt bak av. Sånn. Ok, nå ser det som det alt er som det skal til. Nå er det Stroll på tiende, bejaget av Antonio Giovinazzi i Alfa Romeo. Skal vi se. Så jeg må prøve å passe på de dekkene. Holde... Oi, oi, oi! Så dere? Det bare gikk bare rett igjennom denne bilen. Bilen bak. Og det er, oi, ser det som, skal vi se. Rivalen sin fører, Giovinazzi, er rett bak. Han har softdekk på. Oi, oi, oi. For det som er det viktigste nå, det er å slå rivalen i en såkalt duell. Ok, nå ser det som Stroll må inn til poet for å bytte til en ny sett med harde dekk. Og der kjørte rivalens fører forbi. Ser som han skal inn. Ok, her er Alexander Albon. Han kjører videre. Ok, hvor er den andre følgeføren? Ok, den ligger bak. Bak, ok. Det er ikke noe problem. Ikke noe problem i det hele tatt, så det er bare to runder igjen. Og så Pierre Gasly har satt... løpet raskeste andre sektor. Ja, nå er den like før det går tom for bensin, men de har nok bensin til å kjøre løpet ut. Nå er det siste runde nå. Det er det. Hvor ligger den andre da? Å, jeg gikk inn i depoet den andre føreren. Ok, da tror jeg at jeg kommer til å vinne denne duellen. Det spiller ingen rolle for de andre førerne som ikke har noe med denne duellen å gjøre, da. Det er bare enkelt og greit. Ok, se som de er... Vi kjører inn som vinner av denne duellen. Albon kjøres inn på... Ja, nå kjører jeg veldig sakte på grunn av dekk. Ja, der kommer Stroll også. Kjører inn...
Da får jeg bare vente til de andre er ferdig. Og rivalen sitt andre fører bare kjører inn på siste plass. Ja, ja. Den er kul. Ja. Jeg vinner. Og så vinner jeg også kreditpenger. Og en ny crate. Og så ligger jeg på som nummer 28 på rankingen på League Rookie. Å, jøss. Ja vel. Den er brukt. Den er kul. Sånn. Nå får jeg åpne denne her. Vente i 2-3 timer. Nei, jeg bare åpner med en gang. Ok, hva er det jeg får? Jeg får 21.085 mynter. En seddel. Oi, G-kasse. G-kasse oppgradering. Og, hæ? Enda Alexander Obon, men jeg kan oppgradere ham. Kan jeg gjøre det? Altså, ny assets. Ah ja, her er det forskjellige. Her kan man kjøpe det forskjellige type ting som oppgraderinger, crates, boosters, mynter og buckets, bucks, som altså er mikrotransaksjoner, ja. Det er greit. Hva er det her da? Ok, jeg kan faktisk oppgradere Alexander Albon. Det kan jeg, og det koster. Sånn. Nå er han oppe på level 2. Ja, ikke verst. Hva med bilen? Ja, jeg kan oppgradere. Jeg kan oppgradere til Devolution G-kasse. Sånn. Og så er det også, det er så forskjellig startpakke, så bremser, bakvinge, hjuloppheng, motor og frontvinge. Oi, nå dukker opp en Messenger-pop-up her. Men jeg tenkte at jeg avslutter denne videoen her for i dag. Jeg kommer til å spille mer av F1 Manager. Det spillet her, det ser helt fenomenalt ut. Og det passer helt perfekt for det passer helt perfekt for meg når jeg er i farta. Ja, men slapp av da. Ok, tusen takk for at du så på denne mobilspillvideoen. Så ses vi til en ny video snart. Ha det bra!